you. Yeah, rock you. We will rock you. Yeah, tint kit can, tint kit can, tint. Woohoo, yippee, woohoo, woo, yippee. How far are we? Jeg er kåt, jævel. Hvem i helvete er du, da? Jeg har fulgt etter deg lenge. Yahoo! Åh, nå er jeg jævlig kåt. Yo, my homies. Sleng på våpene, ellers kommer det faen meg ikke inn. For ellers... Ja, du vet hva. Sant? Ja, det er greit. Kom igjen. Ja. Kom igjen, kom igjen. Thank you. Ja, og du, denne dildoen. Den må vekk. Nei. Jeg må ha dildoen min. Jeg er en pervo, skjønner du. Jeg må ha dildoen. Åh. Ok. Yes. Se hva vi har her, da. Det er folk. Kanskje vi kan spørre om vi kan ta repetisen? Vi har noe fint med til deg, konge. Jeg tror du vil like det. Kan jeg bli sammen til oss? Hva? Jeg har med dildo. Jeg hører faen ikke. Hva faen? Han har med seg dildo. Det er utrolig. Hvor har dere fått dildo fra, hæ? Har dere vært på kondomeriet? Ja, det har vi. Og det er ekte vare. Oh my god. Hvis den ikke liker den, så får den faen ikke pengene på bakken. Terje! Barty! Barty, folkens! Du skal ta imot denne dildoen, enten du vil det eller ikke. Hva? Liker du ikke dildoen? Get down! Kom. Jeg skal åpne dette rumpehull. Jeg er dreit. Det er bedre slik. Da er det lettere å bruke kondom. Fuck deg! Kik! Jævel! Jeg har akkurat kjøpt meg en penisforlenger. Har noen av dere sett den? Hva med dere to? Har dere sett den? Nei vel?
Men hva med deg, Dagen? Faen, er du! Kost. Nei vel, hvis det ikke var deg, hvem var det da? Erlend! Er det sant? Var det deg, Aragorn? Ja. Men jeg trenger han. Jeg trenger en kukforlenger. Ellers får jeg ikke bligg. Skjønner dere ikke? Jeg trenger en kuk. Jeg er innovativ! Jeg har kjøttkuk, men jeg har ikke stor historie. Det er jævlig irriterende. Det er du og Gandalf. Jeg vet det. Jeg kjenner deg. Jeg vet hvor den er. Kona mi, jeg så en del, og jeg har 2 centimeter kuk. 2. Men du, Aragorn, du kan bare få holde den hvis du vil. Du kan få den av meg. Takk skal du ha.